ut i prosession och i sitt sola och bredde fram massor av fina bilder av oss i det fina været vi har bestilt. Og ha en kjempefin dag og feiring videre. Hvor katteskimenen? Du må ringe til henne. Du her du også? Hvor er vi? Hun er rundt hjørnet. Rundt hjørnet, for det er så trettere. Vi stiller opp på siden her.